som varen lidt der er fint. Det gør man. Har du lyd? Ja. Skal vi ha sammen da? Nå kommer den, så lytten går. Ja, det gjør den også. Chipen, Dave. Jeg bestilte taxi. Det var bra. Jeg er så vant til å sitte i mål. Det kommer to basser. Hei. Jeg holder opp med den der. Du står her og blir her for å gå inn. Face of Borden, so I spilled all that. Play it again, Sam. Yeah, no, no, I thought the organ was just going on my login on. Yeah. He dog spilled the good side of the organist. So the Jason spill, he bothered to early. So I slop a lift out the organ. Missed the assignment. I spilled that. Klarer rekorden, tre rester til å få på siste. Jesus! Unnskyld. Det tenker jeg meg, ja, det var. Tjagge. Ikke noe kyssing. Skal vi stille opp i... Nei? Hva er det mer sitt å se? Der er det. Mer sitt å se. Det er bare fint. Skal vi ikke at han greier så ut her? Ja, hallo. Det var hard salve, altså. Det gikk resten av ladningen der. Var det du? Var det du, Jonny? Jonny, var det deg da? Ja, Jonny er så slapp den. Ja, det tror du da. Thank you.
Tack.